Hei alle sammen, og velkommen til en ny episode av Flyfilla! Og så er hjelp. Hvorfor var jeg sånn? Jeg er alene her i dag, fordi jeg også har egentlig hatt litt lyst til å være litt alene noen ganger innimellom, for å bare liksom snakke alene. Er det for mye å be om? Ja, nei, altså noen ganger så er det greit å bare snakke litt om seg selv. Være litt egoistisk. Jeg har spilt inn den her en gang før, og det gikk helt til helvete, vil jeg si. Jeg har ikke klart å redigere på den videoen på over en uke, to uker. Eller jeg har redigert den, men det går alltid tilbake til at det ikke er bra nok, og jeg må redigere det på nytt og tjohei. Og jeg tror det er fordi jeg snakket om litt vel personlige ting, og at det kanskje er greit å ikke si igjen da. Så beklager det. Til alle dere som lurte på hva det gjaldt, det får dere bare sitte og lure på en god stund fremover. Og jeg kommer også til å klippe mye i denne episoden her, fordi jeg er alene, og jeg er den eneste som kan holde samtalen gående. Og jeg er litt sånn i mandags, det er litt blåmandag da. Startet dagen med at jeg har hatt mareritt og ekle drømmer sånn i hele natt, og det var gøy, våkna liksom litt irritert, og så skal jeg på trening, og så er det bare, får jeg en drittbeskjed på trening, og jeg bare sånn, fy faen, nå, er det noe mer nå, eller liksom. Altså, jeg kan fortelle hva jeg har gjort siden sist, og hva liksom mine egne episoder skal handle om, for det er litt sånn, kanskje litt mer sånn seriøse episoder, hvor jeg skal snakke litt om syke, og ja, for jeg går jo i terapi, og det er jo spennende det. Det er jo hjelp å få hvertfall. Og tenkte jeg kan jo dele litt med dere hva man snakker om. Altså ikke alt, fordi det handler om privatlivet mitt. Men hva jeg lærer der da. Og kanskje jeg kan lære noe videre. Åh, faen. Det var jo veldig bra å bytte etter nesa nå. Nei, i helgen i hvert fall så var jeg på Ballin konsert. Kjempegøy. På ekte, jeg var så heldig å bli invitert backstage, vet dere, og der var det jo masse kjente fjes. Veldig god stemning, og jeg følte meg på ekte komfortabel. Så det har vært så lenge siden jeg følte meg komfortabel i bransjen og på de festene, fordi det er så mange nye hele tiden. Og det handler ikke om at jeg ikke liker at det kommer flere inn i bransjen, for det gjør jeg. Det er bare litt mange folk å holde styr på for min del, sånn. Og hvem er det man kjenner, hvem har man møtt, og liksom, ja, jeg blir litt stresset av det. To sekker, jeg må hente nesespray. Sånn, jeg er nesespray avhengig, hvis ikke dere visste det om meg før nå. Jeg har lenge liksom følt meg veldig selvbevisst, og det vet jeg at jeg er veldig sånn selvkritisk på. Ja, når jeg er liksom ute på byen, eller med nye folk, og liksom i bransjen, bla bla bla, eventer. Men på lørdag så følte jeg meg så bra. Sånn, jeg følte meg komfortabel, jeg vet ikke om det handlet om at jeg hadde drukket litt mye, men jeg følte meg i hvert fall komfortabel, jeg følte meg hjemme, og jeg følte meg velkommen, og jeg tror det egentlig bare handlet om at jeg måtte liksom bare bestemme meg for at sånn, hold kjeft, du har vært i den bransjen her i så mange år, du er velkommen, kan du slutte å tro at du ikke er bra nok hele tiden? Og jeg var liksom sånn, i dag så skal jeg ha på meg et fire outfit som jeg føler meg komfortabel i, det viktigste, og så skal jeg egentlig bare da dra dit, drikke, kose meg, ikke overtenke så mye da. Så det var veldig, veldig digg. Og altså, jeg møtte så mange kule folk. Til og med jeg møtte Staceman, og han sa at jeg kommer opp på For You-pagen hans på Snap hele tiden. Liksom, check! Staceman liksom. En flere var der. Åpenbart, Balling-gutta, David. Randulle var der. Det var en god blanding. Det var en veldig god blanding. Det var liksom eccentric folk, og så var det youtubere, og så var det tiktokere, og så var det artister. Det var liksom så mye forskjellig da. Det var veldig gøy, og liksom det var liksom masse folk jeg kjente fra før også, som var kjempekomfortabelt. Nå føler jeg liksom har fortalt om hele den kvelden her før, men for jeg har allerede sagt dette til venninne mine. Men jeg ble ganske full, ja.
det kan man godt si. Det var god drikke der, og det var kuponger, eller bonger som det heter, som gjør at du får gratis drikke, så de benytter man jo bra. Jeg føler at du bare kom til et sted hvor alle ble så shitfaced at man ikke hadde kontakt lenger, så de jeg dro med, de visste ikke noe til noe, og jeg dro på et utested som heter S4, Stortingsgata 4, det ikke det? Jeg vet ikke. Vi rakk jo ikke å være der så lenge, eller sjekke egentlig helt stemninga. Møtte Herman Dahl der. Det, altså, for en surprise. Vi dro jo dit, altså i hvert fall Sandro og jeg dro med noen, som ikke jeg husker helt, liksom, jeg husker ikke helt hvem det var vi dro med egentlig. Og så var det en sånn greie at jeg tror Sander sa noe sånt, jeg tror ikke du tør å gå og danse alene, liksom. Og jeg bare, jo, watch me. Så går jeg inn der, så finner jeg fuckings Herman Dahl. Står inne i klinga der og koser seg. Og takk, forresten. Du sa du hørte på podcasten. Broren min 100 da, siden 2000 og never. Takk skal du ha. Håper du hører det her. Det var fett å se deg igjen. Skikkelig koselig, altså. Og så var vi der, og så gikk jeg egentlig, eller vi tok følge hjem, fordi Randule og jeg, altså Sandra og jeg bor ikke så langt unna hverandre. Og så dro, det var jo så dårlig, fordi for det første, jeg satt jo så facetime av Milda på konserten, sånn at henne fikk med seg liksom, for det er viktig altså. Og så senere, så, det var jo så dårlig dekning på Spektrum, fordi det er jo så mange folk der, og man får jo liksom ikke sendt en dritt. Så jeg hadde fått en melding av Milda med en video, men det var så dårlig dekning at det kom en fil jeg måtte laste ned. Og så sto det ikke spis der i kveld. Jeg skjønte med en gang at det var snakk om kebabshoppa min, nummer én. Og så tenkte jeg sånn, jo, jeg spiser der her. Jeg fikk jo ikke lastet en video, så jeg skjønte jo ikke hva det var, men det viste seg at det liksom egentlig var rotter der da, etter stengetid. Men de er jo ikke oppe i babben min, så jeg bryr meg ikke. Kan være sykdom. Samme det, jeg spiste den babben, og jeg er frisk enda. Så det endte jo bare med at jeg skrev melding og bare, jeg spiser der, hihi. Ja, det var liksom så mye som skjedde, men det var så mye gøy, og jeg husker liksom ikke alt. Og det som også er morsomt, er ting jeg ikke kan si, fordi det er liksom folk. Altså det er privatliv og sånt. Men ja, det var i hvert fall en veldig fin helg. For meg nå, så er det mandag dagen før denne episoden kommer ut. Så det er veldig, dette er veldig intimt. Veldig nært. Lanseringsdato, eller publiseringsdato, var det jeg skulle si. Så i går, da lå jeg og purka på sofaen hele dagen, frem til klokka ble sånn 5. Og da dro jeg, da sminka jeg meg faktisk på en fyllesuksess. Det som, altså dere som har følt meg og vet hvem jeg er, holdt jeg på å si, vet jeg vet hvem jeg er, hør nå. Vet at jeg gjør ikke noe annet enn å spise og fise og ligge på sofaen på en fyllesyk hva enn dag. Hvis jeg gjør noe annet, så er jeg oppriktig stolt da. Det er noe jeg kan skryte av hele uka, liksom. Altså, jeg kommer opp på søndag. Så, nei, da sminket jeg meg, tok på meg en fire slaying outfit, altså. Det må jeg bare si. Jeg hadde på low Jordans, lilla og hvite. Jeg hadde på meg en Lakers slags bomber jacket, som er lilla da, åpenbart, og gul og hvit. Og liksom, det matchet så jævlig bra. Jeg bare sånn, ja, ja. I dag kan hvem som helst si noe stygt til meg, jeg kommer ikke til å knekke. Og jeg pleier å være følsom på søndager, altså. Så nei, da dro jeg ned til han, vi skulle, eller møtte han i byen. Vi skulle innom pop-up-shoppen til Bålin for at han skulle hente noen ting, for han hadde jobbet der hele helgen. Og så skulle vi jeg kjøpte meg en baconpølse. Jeg måtte bare ha noe å spise, altså. Selv om jeg hadde spist hele dagen, men søndag er nummer en cheat day for meg, personlig. Og så var det rett på da stand-up. Det var det jeg skulle si. Vi var på stand-up på hangover søndag med venner, eller hva det heter for noe, oppe på Torshov. Så da var vi der. Det var Linus, og så Julie som jobber i Eccentric, venninna hennes, og Johanne Massi, som er altså the queen of humor TikTok, og the queen of comedy. I love you. Og hun er så fin, og så søtt. Så da var vi der, koste oss. Og kom meg ut, og da kan du tenke deg at jeg la meg i går.
Jeg begynte å se, nå blir det her veldig sånn der venneprat, om du gutt eller jente, samme det. Vi venner. Jeg begynte å se på en serie på Netflix som heter The Watcher. Jeg har sett den kun når jeg har vært fyllesyk nå, så det litt sånn blurry. Men jeg synes serien bra. Det sånn krim. Nei, det det ikke. Det sånn skrekk. Å, oh, herregud, hvor lenge har jeg pratet nå, liksom? Jeg føler jeg sitter her en halvtime allerede, og det har bare gått 10 minutter. Ja. Nei, hva ellers? Altså, vi kan jo ta dette på terapeut, da. Fordi jeg føler det ingen har noe med hvorfor jeg går dit. Men, altså, ikke min egen familie engang. Men jeg vil bare liksom snakke litt, fordi det her handler kun om meg. Jeg går kun i terapi for min egen skyld. Ikke for disse menneskene som har vært en del av hvordan jeg føler meg. Eller, ups, sorry, det kom en liten rap. Det handler kun om meg, og selvfølgelig må man snakke om familie. Altså, det jo noe av det første man tar opp i en terapisesjon, liksom, at man snakker om familie og hvordan man i forhold til hverandre, hva som har skjedd. Altså, man må snakke om sånt for å vite hvordan du som person, og hva som har formet deg til det menneske du Og det handler ikke om at man skal gjøre noen om til the bad guy, eller legge skylda på noen. Det ikke det det handler om. Det handler om at jeg skal bli tryggere i meg selv, jeg skal få fram ressursene som ligger langt hjem tilbake i kroppen min, og at jeg skal ha det best mulig med meg selv. Fordi jeg har skjønt at hvis jeg ikke jobber med meg selv, så kommer det bare til å gå utover avkommet mitt, holdt jeg på å si. Hvis jeg får en kid, uff, stakkars. Altså, når jeg havner i sinne eller sånne type reaksjoner som ikke jeg har lært meg å takle, da, så kommer det til å gå utover folk, ikke sant? Så det derfor jeg vil jobbe med meg selv, for at jeg skal kunne få en bra relasjon til meg selv, og forhåpentligvis, hvis jeg skal ha familie, liksom. Jeg ganske sikker på egentlig at jeg ikke vil ha barn. Så det helt fjernt for meg nå å tenke på om jeg skal ha barn, liksom. Det sånn, holder ikke med den jævla katta mi. Sånn, jeg føler nok ansvar med den. Jeg livredd. Jeg vil nesten ikke ut på lørdagen, for jeg så synd på hvordan skal jeg klare å ha en baby da, liksom? Åh, nei, så det som egentlig liksom hovedproblemet mitt, av det som alle disse tingene som gærent med meg, at jeg ikke skjønner at jeg bra nok, og jeg hele tiden snakker meg selv ned. Jeg tenker alltid at det finnes noen bedre, noen flinkere i alt det skulle vært snakk om. Og hvis jeg får skryt, så tror jeg ikke på det. Jeg har blitt flink til å si takk, men jeg tror ikke på det. Jeg tenker alltid, ja, men jeg ikke like flink som den, eller ja, men det var ikke så bra. Altså, jeg henger meg opp. Jeg er en perfeksjonist, eller jeg overarbeider i huet mitt. Veldig flink til å overtenke. Altså sånn, jeg trenger å jobbe med mye, altså. Og det så voksent. Og det kan jeg skryte av meg selv nå og si, for det flere som har sagt det til meg, både terapeuten og venner, at noe av det viktigste, noe av det tøffeste man gjør, å gå og få hjelp. Og snakke om det, og ville forbedre seg, og ville jobbe med seg selv. Og det jo heldigvis blitt veldig vanlig nå å kunne spørre om hjelp, hvertfall når det gjelder psyken. Men jeg føler jo innimellom at jeg ikke at det ikke alvorlig nok på en måte. Og det en sånn ting jeg må jobbe med også, liksom sånn stort på meg selv, fordi jeg går litt for en grunn. Jeg har noen spørsmål som jeg skal ta opp etterpå, som jeg skal svare litt på, som litt sånn dilemmaer med, altså litt sånn med seriøse ting, som jeg kanskje kan gi noen tips hvis jeg har noen. Men ja, jeg tenkte bare å si at det kommer. Det kommer. Så å gå i terapi, jeg har gått psykolog før, det var liksom litt mer sånn man prater. Jeg føler det kanskje litt mer for noen som har en diagnose, eller sånn at man går etter diagnosen og veldig sånn teoretisk. Det jeg føler? Jeg kan ikke si noe annet. Jeg snakker bare av mine egne erfaringer. Men så jeg føler at en terapeut har litt mer... har litt mer sånn... styrke, eller sånn andre teknikker. Sånn det hun bruker brikker, liksom, for å sette opp familie og forhold. Altså, alle sånne type ting. Oh my god, det er så spennende også. Og man blir jo sliten, for man graver jo i vonde minner hele tiden, for å kunne jobbe med dem, fordi man kan jo ikke jobbe med det hvis ikke man føler noe på det, på en måte. Men jeg veldig glad for at
David Eriksen anbefalte meg akkurat hun her, fordi hun tar alt jeg sier på alvor, og det ikke noe å stenge ned følelsene mine på noe som helst måte, og jeg litt vant til det, at folk ikke tar helt følelsene mine på alvor, at det liksom ikke så farlig med meg, for jeg ikke et barn i Afrika på en måte, og sulter ikke, hvis du skjønner. Nei, jeg synes det skikkelig digg at hun tar det på alvor, og sånn uansett, det alltid noen som har det verre enn deg. Du kan ikke gå rundt og tenke at, ja, men det ikke så farlig med meg, sånn, folk har det verre. Ja, men hallo, den følelsen du har kan være, la oss si, jeg føler jeg har vært gjennom mye, og jeg føler at jeg har måttet blitt sterk på grunn av mye. Kanskje blitt sterk ganske tidlig, i ung alder. Folk som har prøvd å rive meg ned, folk har behandlet meg dårlig. Så lenge jeg kan huske, altså masse folk innimellom, inn og ut av livet mitt, kjempedårlig mennesker. Sorry, men på den tiden så var de det i hvert fall. Da føler jeg at jeg har blitt sterk, og om du ikke hadde vært igjennom det samme som meg, og du hadde følt at det var en ting som var vanskelig for deg, og så kanskje det ikke hadde vært så vanskelig for meg, ikke sant? Det handler jo ikke om hva det er. Det handler ikke om liksom hvem som skadet seg mest. Det handler om at hvis det vondt for deg, så det valid. Alle følelsene dine valid. Og jeg så dritt lei av denne her jantelovsdriten, at du skal ikke føle deg bedre enn noen, og hele den greia med at det finnes folk som har det verre og barn i Afrika. Ja, det synd på dem. Men det hjelper vel ikke hvis du har det dårlig med deg selv, så vel det noe du skal fikse opp i, eller hvis du har lyst til å fikse opp i det. Altså, det eneste som egentlig betyr noe for alle oss mennesker på jorda, hvordan en selv har det. Jeg tenker sånn at du den eneste personen du skal leve med, sånn egentlig. Du bruker aller mest tid på deg selv. Du kjenner kanskje aller best deg selv, ubevisst. For det sånn som bare man vet, for man lever i sin egen kropp. Og man skal dø med seg selv. Du det eneste menneske som du 100% lovet å være med resten av livet ditt. Sånn, det er bokstavelig talt, liksom. Og om man hele tiden da skal liksom tenke på alle andre for å bli godtatt. Sånn, man skal ha empati, det jo hele poenget med å være menneske. Man skal ha empati og sympati, man skal stille opp for hverandre, men alt dette kommer jo veldig naturlig. Det sånne ting man bare gjør, på en måte. Det jo ikke sånn at man må sette seg ned og konsentrere seg og være sånn, «Åh, i morgen så skal jeg være snill med venninne mine». Det jo sånn som bare kommer naturlig, ikke sant? Men når du kjenner at du hele tiden gjør noe for folk som du ikke får noe tilbake fra, eller altså, du skal bare people please da, for å bli godtatt. Stopp med det. Fordi de menneskene kommer ikke til å like deg noe mer, og de kommer ikke til å godta deg noe mer. Det eneste de finner ut av da, mest sannsynlig, at du snill, og du gjør ting, så de kan bruke deg. Uten at de vil det, uten at de legger merke til det, det skjer i ubevisstheten for veldig mange mennesker, at man tar folk for gitt, som veldig snille og people-pleasende. Don't do it. Jeg jobber med det, og jeg trodde først at det var en sånn ting, som å bare si nei til å låne bilen, eller si nei til å låne bort det, eller til å møte der, eller bare låne penger, ikke sant? Jeg trodde det var sånne ting. Sånne ting til å låne bort en gjenstand og sånt. Men det handler om så mye mer enn det. La oss si du i et vennskap da, som du ikke på en måte føler. Du får liksom ikke noe hjem for det eller sånn. Det liksom sånn, jeg føler ikke at dette her en venn for meg da, på en måte. Eller sånn, jeg tror ikke vi passer så bra sammen. Men så denne vennen hatt vanskelig, eller liksom på en måte ber om, ikke oppmerksomhet, men ber om tid og la oss si, jeg har hatt en dårlig dag, vil du finne på noe i kveld? Du har kanskje ikke så lyst, for du føler at, jeg orker faktisk ikke i kveld å henge, for jeg vet jeg må bruke energi på det. Det jo people please, hvis du da drar og henger med denne vennen, fordi kun vennen vil du, ikke du. Det people pleasing, fordi altså, hadde det vært din beste venn, og det hadde vært perfekt kjemi og alt sånt der, så hadde du jo villet dra, fordi du vet du får energi av mennesket. Men det liksom noen ting som må man skjønne at det ikke alle mennesker som meant to be, og noen mennesker kommer bare inn i livet ditt en kort periode for å lære deg noe, eller vise deg noe. Det betyr ikke at dere må være venner for resten av livet. Og det en ting jeg vet, så det at det gjør så jævlig vondt å slå opp med venner fremfor kjærester.
og relasjoner. Altså, venner det verste. Fordi, jeg vet ikke hvorfor det så lett å si til, la oss si, en gutt I mitt tilfelle da, så det så mye lettere å si sånn, at den jævla drittsekk, du gjorde det og det, så jeg gidder ikke deg mer, og så ferdig. Mens en jente, hva skal du, eller en kompis, som bare liksom, dere, la oss si, dere bare ikke passer sammen liksom. Også det at personen kan ha vært slem med deg, behandlet deg dårlig, brukt deg, litt sånn forskjellige ting, det fortsatt mye vanskeligere, synes jeg, å ta det opp med en venn. Jeg hadde en venninne langt tilbake som, på en måte man ble kjent naturlig, fordi det var liksom en svær gjeng. Jeg merket at dette mennesket snakket så utrolig stygt til meg når vi var på fester, når hun ble full. Og sa mye stygt til meg, sendte mye stygge meldinger ut av hennes humør den kvelden på en måte, og det kom som regel når hun drakk. Satt meg I ubehagelige situasjoner med foreldrene til en eks, for eksempel. liksom, hva faen. Det har vært veldig mye ting da, som henne gjorde, og jeg godtok det så alt for lenge. Og det det som så dumt, fordi når du sitter der og godtar at mennesker behandler deg sånn, så fortsetter den bare, og du trykker deg selv lenger og lenger ned, og dine egne behov, som på ekte, det det verste du kan gjøre mot deg selv. Du ikke snill med deg selv, for du lar folk behandle deg sånn. Og jeg vet at du ikke forstår. For man tenker alltid sånn, ja, men personen hadde sikkert en dårlig dag, eller det handler ikke om meg, altså sånn. Det viktigste at jeg stiller opp nå der, for nå det vanskelig for personen. Et menneske skal ikke behandle deg sånn, i det hele tatt. Så jeg endte med å være sånn, fordi det var jo dritt på dritt, og så var det en melding jeg fikk som var liksom sånn, hvorfor har ikke du sagt at du lå med han? Og så jeg sånn, men det har vel ikke du noe med? Og da ble det til at jeg sa at jeg, eller personen sa jeg kommer til å ta avstand fra deg, bare så du vet det, og så sier jeg, ok, vi kunne snakke om det her, men personen du vet det, jeg ikke så interessert I å ha vennskapen her lenger, fordi jeg føler meg veldig mye undertrykt, og jeg har tenkt på det her lenge, så om du får tenkt på det her, så kan vi godt snakke om det, men jeg ikke så interessert I å være rundt deg akkurat nå. Og det var så vondt, men det var så digg samtidig. Sånn, jeg tror det viktigste man gjør å forstå hvilke mennesker som rundt deg, og hva disse menneskene vil deg. Og det som regel ekstremt vanskelig å finne ut av om de snille eller ikke. Og om de bruker deg eller ikke, eller om de vil deg godt eller ikke. Men jeg føler at hvis du får en reaksjon som sånn, her det noe rart. Og så det som regel at man ignorerer den. Men liksom, når man får de der x'a på en måte, ta det seriøst og følg magefølelsen din på ekte. Så ja, det vil jeg bare snakke litt om. Nå ble jeg veldig engasjert I akkurat den samtalen der. Nei, nå tømte jeg meg veldig her, kjente jeg. Men det var bra. Det var riktig. Så nei, det jeg jobber med å klare å stole på meg selv og bare bli komfortabel I meg selv, fordi at jeg må slutte å tro at alle disse menneskene som har kommet inn I livet mitt og sagt det samme, dem tar feil. Om de da har vært mennesker som har kommet inn, vært der en liten periode, en lengre periode, kommer aldri til å dra periode, skjønner hva jeg mener. Mennesker som har undertrykt følelsene dine, sagt at du for mye, har for mye følelser, sensitiv, overreagerer. Hver gang følelsene mine at jeg har lyttet til følelsene mine og sagt det høyt, så har det ikke blitt tatt på alvor, eller det har blitt skyvet ned, eller det har blitt latterliggjort. Så det ting som jeg sliter med nå. Fordi det ikke noe godt fra liten alder å bli fortalt at sånn og sånn, det for mye. Hvem har puttet en femmer på deg? Og slutt å være så sur, bla bla bla. Liksom at andre mennesker skal nesten bestemme hvordan følelser du har, sånn jeg har følt det. Og bestemme hvordan jeg skal være, og om man oppfører seg til sånn og sånn, og alle disse reglene. Altså, jeg har blitt helt yrkesskadet. Jeg har blitt helt skadet. Så jeg jobber med nå å forstå at sånn, det faktisk sånn, det beste når folk seg selv, og jeg prøver å finne den Amalien som jeg mistet for en stund siden, liksom. Jeg vet ikke når jeg mistet hun, men ja, jeg har ikke følt meg lykkelig på veldig mange år. Jeg har ikke følt ordentlig glede på veldig mange år. Jeg har følt meg veldig ensidig eller allsidig. Nei, hvordan man sier det da? Jeg har følt meg veldig sånn, likegyldig en god periode. Det det verste I verden.
Med likegyldig så mener jeg at man føler ingenting. Man føler kun flatt. Og for meg så var det så jævlig, liksom. Det var etter en relasjon som gikk sykt inn på psyken min, og jeg måtte bygge meg psykisk opp igjen etter det, som jeg fortsatt driver med. Men ja, det et par år siden. Og etter det så havna jeg er ganske sikker på at jeg havna i en mild depresjon. Og da følte jeg meg veldig likegyldig til alt hele tiden, og det varte veldig over et år. Ingenting ga meg glede, ingenting ga meg tristhet. Det var liksom bare sånn, jeg var liksom bare kald, og jeg følte ikke på noe, og livet bare gikk på autopilot. Jeg gikk på autopilot. Det var liksom som at jeg følte at jeg konstant ikke var våken, men at jeg og kroppen min gjorde alle disse tingene. Vi var sosiale, vi drakk, vi faket det, men man følte ingenting. Så akkurat det året så husker jeg ikke så mye fra, fordi det var ikke noe som satt ordentlig sånn preg i meg, fordi jeg følte jo ikke noe. Altså, det har kommet tilbake, men jeg bare savner den energiske Amalien som bare dansa når det var Skal vi danse, sto i stua og dansa, sang når det var Idol, og liksom bare gjorde hva faen jeg ville. Turte å bruke humoren min mer enn det jeg gjør nå. Altså, sånn, jeg har liksom bare blitt litt nedstemt og glemt litt hvem jeg er og glemt mine ressurser. Og det kan jeg også bare si kjapt hva mine ressurser er. Det er, eller terapeuten, eller... Terapeuten sa at det er at jeg er en ledertype. Det er jo det dummeste jeg har hørt, men det er tydeligvis sant. Men når jeg tenker over det med meg selv og min egen jobb, ja. Ellers, nei. Fordi når jeg har tatt ansvar og tatt lederrollen før, har alltid gått til helvete. Så det tror jeg kan være. Og så er jeg R mitt, som betyr at jeg liker å gå tilbake til skallet mitt. Altså, jeg liker å være hjemme, være med meg selv, trekke meg tilbake, og det er et behov, og det er ikke noe negativt med det. Jeg må slutte å tro det er negativt å være introvert. Heller finn styrkene i å være en introvert, og det snakker til alle som er introvert. Det er ikke en svakhet. Du kan finne så mye styrke i det, sånn. Jeg føler det er veldig mange som kommer til oss når de vil snakke om følelsene sine, fordi de vet at vi lytter og vi hører. Altså, det er sikkert mange ganger jeg er kjempedårlig på det også, men jeg føler jeg er flink til å lytte. Kan hende dager jeg, men slutt å snakke meg ned, Jesus Christ. Og det å liksom trekke seg litt tilbake, og det er liksom sånn, de menneskene som henger med deg vet at du henger med dem fordi du faktisk liker dem, og du faktisk får energi fra dem. Fordi jeg i hvert fall som introvert møter ikke nye mennesker så ofte, og jeg henger ikke så mye med dem alene, for det er veldig ukomfortabelt for meg. Jeg synes ikke det er naturlig for meg. Og hvis jeg gjør det, lucky fucking you. Så ja, og jeg er også lojal som faen, og det vet jeg. Det er ikke noe som trenger å komme fram, for lojale delen av meg selv, den er ute hele tiden. Og jeg er alt for lojal. Egentlig vært. Og jeg er ambisiøs. Ja, nå husker jeg ikke mer av de der jævla ressursene mine, men samme det. Vet du hva? Jeg tror vi kan gå rett over til spørsmål, for nå graver jeg meg bare dypere og dypere inn i mitt egen syke her, og for å holde det her positivt, så tror jeg vi bare kommer oss videre nå. Ok, så jeg har spurt dere på Instagram om dere har noen spørsmål til meg. Og jeg har fått masse fint. Så første spørsmål er hvordan jeg håndterer angst, og om jeg har noen tips til hva som hjelper meg, og så videre. Jeg har, som jeg har sagt før, generell angstlidelse. Jeg vet ikke om den er noe spesielt sterk, eller lav, eller svak. Altså, jeg vet ikke, jeg har bare det. Og det kommer helt an på hvilken periode jeg er i, og hvor sterk angsten er, og også om jeg er komfortabel, eller har folk rundt meg er komfortable. Altså, det kommer helt an på situasjonen, og hvordan jeg håndterer angst. Den som kommer hjemme, den føler jeg har blitt veldig flink til å takle, for mest sannsynlig så har jeg hatt angst siden ungdomsskolen. Og det har bare alltid vært der, liksom. Så den som kommer alene med vonde tanker, og at man graver seg ned, og man blir stresset og sånt, så prøver jeg å tenke at ikke drikk koffein, hvertfall, for det gjør det bare verre.
Og heller bare slappe av, og ja, det vanskelig, for det bare skjer automatisk. Men om jeg får, om det på vei til å bli et panikkanfall, eller et angstanfall da, ute offentlig, så prøver jeg å få tak i vann, og så prøver jeg å gå ut fra folkemengden med en gang. Helst ikke inn på dass, liksom, på et utsted, for det alt for trangt for meg, men gå ut i, altså gå ut fra utsted og stå ut på gata, for det frisk luft. Telle ting jeg ser rundt meg. Prøve å fokusere på hva som rundt meg, og fokusere på noe annet. Og det egentlig bare det som jeg har funnet ut av nå. Jeg føler at det veldig nytt, dette med angstanfall, for jeg har ikke fått det offentlig før det siste året. Så jeg ikke så god på det enda. Og det jo angsten, nei, det jo alkoholen som trigger det fram. Og voksenkjeft. Så ja, jeg vet ikke hva mer jeg kan si enn det. Har du vært på date siste to månedene? Nei. Det har jeg ikke, nei. Veldig spesifikt de siste to månedene. Ikke vært på date, og la meg bare få lov til å snakke litt om det, som jeg også har fått fra terapeuten. Jeg fortalte terapeuten at sånn, jeg synes at dating ubehagelig, fordi det ikke noe jeg gleder meg til, og hele daten handler egentlig om at dere tenker egentlig mest på dere selv, og hvordan dere fremstår. Så det bare veldig stivt og veldig upersonlig. Og jeg liker ikke dates, og driver å møte et menneske man ikke kjenner før på en date, det ikke helt meg. Og så sa hun sånn, ja, men hvem som har fortalt deg at du må date da? Hvis ikke det noe du liker? Hvem har fortalt deg det? Og jeg bare, nei, jeg tror kanskje jeg har trodd selv at det noe jeg må hoppe ut i og prøve meg på, siden jeg ikke har liksom hatt noe forhold til noen gutt egentlig på 3 år etter en fucka relasjon. Og at jeg har blitt ødelagt, og jeg har blitt, stakkars meg, liksom buhu, trust issues, everything, liksom, med en sånn jente, dere skjønner. Og så var hun sånn, ja, men hvis du ikke komfortabel med det, hvis ikke du gleder deg, hvis ikke du har lyst til å dra på den daten egentlig, innerst inne, hvorfor gjør du det da? Jeg bare, nei, det jo et godt spørsmål. Tenkte jeg gjorde det for meg selv, men tydeligvis ikke, for jeg har ikke fått en dritt ut av de dates jeg har vært på. Og da var hun sånn, hvis ikke du vil, så gjør du det ikke. Det her å sette grenser for deg selv. Og det skal jeg også jobbe med. Hvis ikke man vil på en date, ikke dra på en date. Hvorfor skal jeg prøve å overtenke alt, har jeg tenkt nå? Liksom sånn, det jo så lett. Om jeg møter noen, så møter jeg noen. Jesus Christ, hvorfor skal jeg drive og pushe fram? Og jeg har også tenkt sånn, ah, men hvis ikke jeg drar dit, så kanskje det skjer noe som var ment å skje. Hallo? Hvis det var ment å skje, så skulle du jo bare dratt uten at du egentlig hadde, altså sånn, da skulle du dratt deg frivillig, ikke at du sitter og lurer på om du skal dra. Så er liksom, det så mye, alt skjer for en grunn. Og de dates har egentlig bare lært meg at selv om gutten snill, så betyr ikke det at jeg må date han. Fordi jeg har vært med slemme gutter før, på en måte bad boys. Det betyr jo bare, det bare fint at jeg kresen, at jeg har liksom, jeg vet hva jeg vil ha. Det bare fint. Så det det disse dates har lært meg. Ellers, nei. Så hvis du som meg, og du har kommet ut av en veldig dårlig relasjon som var dårlig for deg, du har vært psykisk nedbrutt, du har slitt så mye med deg selv etterpå, ikke press deg ut i datinglivet. Det kommer naturlig. Og når du heller jobber med deg selv, prøver å få det best mulig med deg selv, så kommer som regel ting når du klar for det. Sånn, det kommer naturlig når du klar for det. Og har du noen tips til å tørre å date igjen etter et brudd? Ikke bare, det ikke sånn, du må kaste deg ut i det, gjør det hvis du vil. Altså, start med da, hvis å date noe du har lyst til, men du ikke tør. Altså, start med å være ute på byen og snakke med gutter som altså når du ute på byen. Det kan være en date, du trenger ikke å måtte matche med noen på Tinder og dra på date med han dagen etterpå, liksom. En ting som jeg har syntes har vært ganske gøy, det å liksom, kanskje være på Tinder, finne en i skuddåret som du matcher med, og snappe med han.
det kan være en trygghet å ikke egentlig møtes med en gang, for jeg veldig sånn, for meg da, så må det være en kjemi der for at jeg ligger med noen, eller for at jeg møter dem. Sånn, jeg ikke noe glad i å date. Jeg vil bare ha det naturlig. Det skal bare komme naturlig, liksom. Så jeg har egentlig ikke så mye tips, altså bare gjør det du har lyst til, liksom. Ikke tenk så mye over det. Stoler du alltid på magefølelsen? Er et spørsmål. Og det her er noe jeg har tenkt på veldig mye det siste, fordi magefølelsen har som regel rett, og jeg er en realist, så når magefølelsen min snakker imot realisten i meg, det er da det blir en clinch. Og jeg er kanskje, altså jeg er også veldig sånn, la oss si en gutt du snakker med, du har blitt skikkelig interessert egentlig, bare over Snap, og han begynner å svare kort, jeg bruker lengre tid på å svare, og kortere svar, og liksom du får den magefølelsen at, oh shit, da er han, han er kanskje ikke så interessert lenger. Da har jeg tidligere vært sånn, nei, han er sikkert bare en dårlig dag, og hva hvis jeg bare maser litt mer? Hva hvis jeg bare sender litt mer meldinger? Da kommer han sikkert til å like meg igjen. Jævla idiot. Og jeg angrer så fælt på at jeg har gjort det, og jeg har gjort det med så mange folk, og så lenge. Og når magefølelsen sier, det er sikkert noe, ta avstand. Er det mitt beste tips da, liksom, hvis vi snakker om den delen her? Ta avstand, la han, eller hun, eller hen komme til deg og fortelle det, eller bare liksom sånn, det er ikke vits å sitte og mase, fordi ville han, ville hun, ville hen, så hadde den gjort det. Og det vet du jo selv med deg selv. Hadde det vært deg, så liksom, åh, da angrer jeg så jævlig på at jeg ikke var selvbevist nok til å gjøre. Og når man er liksom keen på noen, så havner man i en sånn teit boble, og ja. Så jeg skal bli mye flinkere til å lytte til magefølelsen min nå, fordi den har som regel alltid rett, og da mener jeg alltid. Liksom, magefølelsen min har sniffet ut relasjoner jeg har vært i, og de har ligget med andre folk. De har til og med sniffet ut hvem disse jentene har vært, liksom. Det er helt sinnssykt. Lytt på magefølelsen. Beste tips for å finne venner man passer med. Som sagt, jeg tror ikke man må force det. Jeg tror disse vennene kommer helt naturlig, fordi la oss si sånn som Milda og jeg, eller Rebecca og jeg, vi har liksom alltid visst hvem hverandre har vært. Men det er ikke sånn at jeg husker en dag, det var ikke sånn at en dag så bare var vi sånn, skal vi ta en kaffe, eller sånn som mange gjør nå. Det bare skjedde, vi bare sklei sammen naturlig til å bli bestevenner. Og det er jo ikke en dag jeg kan... Det er ikke sånn, den dagen ble vi venner, eller den år siden. Det bare skjedde helt naturlig. Vi liker hverandre, vi syntes hverandre var kule, hadde lyst til å bruke tid med hverandre, følte seg trygge på hverandre. Det bare skjedde. Så om du er en person som liker å liksom være på vennetates og sånn, så vil jeg bare absolutt satsa på det og bare dratt på og funnet på masse med folk. Men altså, jeg tror ikke man skal tenke så mye på det, fordi disse menneskene bare... kommer inn i livet ditt naturlig, og de bare, uten at du legger merke til det, og så plutselig så er de en del av hver eneste dag i livet ditt, liksom. Og det kan være en kort periode, eller det kan være en lang periode. Litt vild tanke, men kan det ha en kobling med at du ikke hadde hullet, altså vaginalåpninga, med at du er aseksuell? Nummer 1, jeg er nok ikke aseksuell. Jeg er demiseksuell, er det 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 heter? Når man blir tiltrukket kun folk med en kjemi? Når man har en kjemi? Jeg er ikke aseksuell. Jeg er ganske sikker på at jeg ikke er aseksuell. Fordi hvis jeg liker noen, så er jeg veldig seksuell. Hvis det er perfekt match. Veldig. Og kåt. Og helt pakkas. Det er ikke det at jeg ikke er det. Og åpninga. Jeg hadde åpninga. Det var bare en tynn hudhinne foran. Som jeg snakket om forrige episode, det er ikke det at jeg ikke hadde åpning, men liksom man pleier å si det for å være, det høres mer spennende ut da. Så jeg hadde åpninga, det var bare det liksom hadde grodd litt igjen da, med, oi, med en hudhinne foran. Og vi snakket litt om det og sånt, og det er helt naturlig, det er veldig mange som opplever det, 1 av 100 eller noe. Det er bare veldig få som snakker om det. Og det er en sånn ting som er, det er ikke noe skade, det er ikke vondt, det er liksom, noen kan ha litt svi under vannlatning og katar nedentil og litt sånn forskjellig, men det er ikke så ofte det er plager med det, og det går seg til naturlig, og hvis ikke så får man en sånn østrogenkrem, som jeg tror mamma fikk med meg, og så går det til, altså
den kremen skulle man bruke 3 uker eller noe, tror jeg. Og det liksom, det bare en helt naturlig ting, og veldig mange gutter blir født med stram forhud, som veldig naturlig. Det veldig få som også snakker om det. Så det liksom bare samme greie, det, ikke, liksom, det egentlig ikke noe wow, og jeg tror det bare veldig få som har snakket om det. Og det skjer jo i veldig ung alder, og det går seg som regel til i puberteten, eller før det. Så ja, hvordan få opp selvtilliten igjen når man føler seg stygg? For meg, når jeg føler meg veldig stygg, så pleier jeg først desperat å gjøre et selvbruningsfargebrynvipper-nappebart-prosjekt. Prøver å gjøre alt jeg kan i min makt å se bedre ut. Og hvis ikke det funker, så bare slutter jeg å se meg selv i speilet. På ekte. En ting jeg ikke gjør lenger er å ty til snapfiltre. Jeg kan ty til filtre med farge, men ikke sånn som forandrer ansiktet mitt. Det var en ting jeg gjorde skikkelig feil før. Når jeg følte meg støgg, hadde dårlig periode, så brukte jeg filtre som endret ansiktsformen min og sånt, til å føle meg bedre når jeg skulle være på telefon. Eller sende snaps, eller hva enn. Lage stories. Altså, ikke gjør det. Det bare lager et forvrengt syn på hvordan du ser ut, og en forventning da, til hvordan man skal se ut. Liksom, det er ingen som ser sånn ut. Og jeg blir så oppgitt når jeg ser folk på TikTok, norske folk på TikTok. Nesten hver eneste video har på et sånt hazel eye filter, eller en sånn der natural makeup filter. Det er ikke natural makeup på hazel eyes, det er operasjons... Du er plastisk kirurgitryne. Du er jo helt ny. Og da er jeg sånn, jeg er så glad man kan se at de bruker filter, fordi noen ganger så legger man ikke merke til det engang. Men hvordan faen? Jeg har prøvd disse filterne, jeg ser jo helt gæren ut. Skjønner ikke hvordan de klarer det. Men ja. Så for å bygge opp selvtilliten, så prøver jeg da alltid min makt først til å liksom bare få dette huldret av et vesen til å bare se levende ut. Og hvis ikke så slutter jeg å se meg selv i speilet. Jeg slutter å fokusere. Jeg prøver å liksom ikke fokusere så mye på hvordan jeg ser ut. Heller liksom tenke at når jeg ser pene jenter på Instagram og TikTok at wow, de var pene. Håret dem så var kult. Det kan jeg ta som inspirasjon liksom neste gang jeg skal til frisøren. Sminka var kul. Det kan jeg prøve neste gang jeg skal sminke meg. I stedet for å hele tiden være sånn hun ser bedre ut enn meg. Fuck my life. Liksom. Det er ikke... Prøv å bare vride om til at man er fornøyd på andres vegne, på en måte. Eller synes at andre er pen. Jeg vet ikke. Kanskje jeg snakker meg litt her. Hvordan fungerte det norske skolesystemet for deg? Først vil jeg bare si at jeg har dårlig forhold til autoritet, så dere kan jo bare tenke dere at jeg ikke var noen fan av lærere som var sjefet der over meg. Nei. Det. Jeg likte de lærerne som var kule, som heller liksom var fete personlighetsmessig, brukte mye humor, ikke blandet seg egentlig om jeg hadde gjort leksen eller ikke, fordi det er jo mitt problem, det er ikke dems problem. Det er bare mitt, på en måte. Lærerne som brukte tid på å forklare at sånn, hvis ikke du har gjort leksen dine, ok, samme det, det er deg det går utover. De likte jeg. For de var sånn, ok, you go. Says yes, motherfucker, I like you. Mens de som var sånn, jeg har ikke gjort leksene, det blir anmerkning. Da var jeg sånn, fy faen, ikke fortell meg hva jeg skal gjøre, du har ikke mora meg. Liksom, var sånn jeg reagerte. Men skolesystemet fungerte vel, altså man måtte jo bare gjøre det da. Måtte jo bare dra på den jævla skolen. Sorry, men jeg er ikke noe fan av skole i det hele tatt. Jeg har hatt en del dårlige opplevelser, fordi at jeg føler mange lærere prøver å ta mamma-rollen over meg. Og der responderte jeg dårlig til. Jeg synes ikke veldig mange blandet seg i hvem jeg var venner med. Altså, det var bare sånn, det gikk personlig. Og jeg skjønner at du er lærer, og du bruker egentlig sykt mye tid på disse barna i ukedagene. Som på ekte, det er jo en stor del av oppveksten, hvilke lærere du har hatt. Mark my words, de bruker mye tid på deg i den, ikke kognitive, men den perioden i livet ditt hvor du husker mest, lærer hvordan du skal oppføre deg, sånne type ting. Og da synes jeg også at det kan bli litt vanskeligere å bli lærer. Men samtidig så er det foreldrene sitt ansvar, og ikke lærerne. Men det er vanskelig, i hvert fall.
Skolesystemet funket ikke så bra for meg når det kom fraværsgrensen i hvert fall. Ikke i det fucking hele tatt. Spesielt når jeg begynte da med denne jobben min, som jeg kaller det. Influencer-livet. Da ble det vanskelig. Så da måtte jeg jo skrive, få godkjennelse av rektor på videregående til å ta fri en dag fordi jeg måtte jobbe. Fordi jeg skulle være på TV eller et eller annet sånt. Eller altså en dag da, et intervju, eller jeg skulle ha et foredrag, eller jeg skulle... Sånne ting, og de synes jo det begynte å bli kult da, når det var liksom NRK og TV2. Fordi det var vel derfor jeg fikk lov, fordi før det så var det mange lærere som var støgg i kjeften med meg, og sa at dette kommer ikke til å vare, og følg med på skolen du, fordi dette her bare en døgnflue. Sitter der enda jeg, og jeg vet akkurat hvem av dere lærere som sitter der hjemme og vet om det, som sa dette til meg. Så hvis jeg møter deg på butikken, og du sånn, ja, jeg visste det, jeg visste at dette kom til å vare. Nei, det gjorde du ikke. Det gjorde du så. Absolutt ikke. Vi har gratis skole i Norge, så sånn, det ikke så mye å klage på heller. Men jeg personlig, ikke noe fan av skole. Jeg prøvde å fullføre. Strøk på en eksamen, og derfor har jeg ikke vitnemål. Men jeg fullførte alle dagene på en måte man skulle være der. Så ja, et siste spørsmål. Hvordan vil du veie fordelene og ulempene med å være en offentlig person? Best versus, eller best og verst, liksom. Det beste er jo det at jeg har frihet til å gjøre og jobbe når jeg vil, og gjøre hva jeg vil, gjøre det jeg har lyst til. Det er kun jeg som bestemmer, uansett om man i et management. Det ditt navn, du bestemmer hva du skal gjøre, og du bestemmer hva som komfortabelt for deg. Ikke gjør noe du ikke har lyst til, uansett hvilken jobb du i. Det er det beste, at jeg kan gjøre, jeg har friheten, jeg så heldig som har mennesker som følger meg og backer meg, som gjør at jeg kan leve av det jeg liker best. Underholde, showe og filme og redigere. Altså, kan man spørre om noe mer? Det ikke så vanskelig jobb. Det det ikke. Men det vanskelig på en annen måte. Det ikke sånn at jeg har en 9-4 jobb. Eller 8-5, eller hva faen man sier. Jeg har ikke en A4 jobb. At jeg må møte på jobb hver dag til et visst klokkeslett og dra hjem igjen. Men jeg tar alltid med meg jobben hjem. Jobben alltid der. Og folk... Og det noe man har bestemt selv. Selv om jeg startet lenge før dette ble en greie det hele tatt i Norge, så over 15 år, sånn, man visste ikke at det kom til å bli sånn her, men samme det. Jeg hadde sluttet hvis jeg ikke taklet det, jeg hadde sluttet hvis jeg ble for tøff for meg. Men det ikke noe hyggelig på en måte. La oss si 2018, jeg hadde russetid. Jeg var også på vei til å modne litt. Jeg forandret meg. Var også i en veldig toksik relasjon for meg. Det var veldig mye som skjedde i 2018 for min del. Og i tillegg så sto det dritt om meg hver eneste dag på Jodel. Og det var ikke saklig i det hele tatt. Det var bare rent drit. Jeg hadde jo Jodel da. Jeg så jo dette nesten hver dag. Og den vonde jævla klumpen i magen. Og hver gang det sto A, eller A-O, eller... Amalie, Amalie Olsen, liksom. Samtidig så hadde jeg et skille mellom Amalie Olsen og Amalie Olsen Gjersø. Amalie Olsen stage-navnet mitt. Jeg heter jo ikke egentlig... Altså, Amalie Olsen fornavnet mitt. Gjersø etternavn. Jeg føler Amalie Olsen Gjersø, det liksom... hun koselig fra re, sånn... Hun som har liksom henger med vennene sine og ditt og datten. Men Amalie Olsen hun influenseren som mange hater og mange liker. Så det var veldig tøft for meg egentlig å bare se så mange mennesker plutselig liksom gi meg hat. For jeg hadde ikke fått så mye drit før. Jeg har vært veldig heldig med det alltid. Men da var det føltes ut som for meg at det var en hatbølge på Jodel mot meg. På YouTuber-gossip-kanalen. Det ble faktisk så ille at til og med Ole Wold måtte lage en video på YouTube, hvor han basically sa at jeg ikke fortjente det, fordi jeg viser egentlig bare ekte følelser. Altså, det var en forandringsprosess at jeg gikk fra å være bæsjprompe til å bli litt mer sånn, jo, jeg har vokst opp, og det likte ikke folk. Fordi folk trodde at jeg var en Disney-figur som hadde fått en ny designer. Som hadde malt Disney-figuren litt annerledes. Og da var det jo et helvete. Men jeg ikke en Disney-figur, og jeg ikke en jævla Barbie-dokke. Jeg et menneske. Så det jo noe annet igjen.
Jeg vil liksom bare si det at sånne ting gikk så jævlig inn på meg, og jeg husker også mange av de joderne enda. Det var ikke noe gøy i det hele tatt. Endte til slutt med at jeg fikk slettet joder. Jeg tror jeg lastet ned en gang til etter det. Og hver gang jeg ser en jodel, eller jeg ser venninne mine ha jodel, så blir jeg kvalm. Jeg har ikke noe godt forhold til jodel i det hele tatt. Jeg synes det som står der er teit, og jeg har ikke jobbet nok til meg selv, for at jeg kan lese det som står der med avstand til det. Fordi det skrives anonymt, og jeg vet det sykt mange jenter som skriver det, som står der. Derfor takler jeg det ikke, og jeg klarer ikke, og det er ingen mennesker som uansett skal kunne måtte lese drit om seg selv ofte. Som ikke blir skrivet til deg, det blir skrivet om deg på en plattform, det er jo helt æsj. Så det må nok være det verste på en måte, at folk bare også er veldig flinke til å forvente eller mene at sånn, ja, men dette har du, dette, herregud, dette har du satt deg i posisjon til selv, så det at du får drit på hvordan du ser ut og kroppen din og hvordan du er, det må du bare forvente, altså. Helt ærlig, nei, fordi jeg skal ikke forvente at mennesker ikke klarer å oppføre seg. Det er jo ikke mitt ansvar, det handler jo egentlig ikke om meg. Det handler om at disse menneskene er så jævla usikre på seg selv. Altså, de må sitte og skrive drit om det er anonymt eller ikke. Et menneske som har det bra med seg selv skriver aldri dritt om et menneske man ikke kjenner på nettet. Nei, så jeg har bare kommet til det der. Altså. Det handler ikke om meg i det hele tatt. Det handler om at de mest sannsynlig ikke har det bra med seg selv, og det er trist. Noe annet som også altså det verste er liksom bare det at folk tror de kjenner deg og folk tror at de vet best. Folk tror de kan bare snakke om deg som de vil, at de eier navnet ditt på en måte. Det funker liksom ikke helt sånn, og det synes jeg kan være vondt noen ganger når man får høre ting og rykter og sånt, og det er litt sånn sånn, hva, det har jo aldri skjedd, men så har det blitt så troverdig. Og så synes jeg kanskje det kan være litt vanskelig å date. Jeg vet at det er, nå har jeg sagt at jeg ikke date, men sånn å finne seg noen, fordi jeg blir veldig sånn, er folk ute etter å bruke meg eller ikke? Og siden jeg har vært i mange relasjoner med folk hvor jeg har blitt brukt, eller jeg har mistet tilliten til folk, fordi det handler om, det har bare vært en fordel for dem, så har jeg også blitt litt sånn skadet for det, at jeg ikke vet helt om folk faktisk liker meg, eller om de bare vil ligge med meg for å ha navnet på lista, på en måte. Da blir det litt ekstra forsiktig der. Så det er jo kanskje liksom, det negative, at det liksom er så... Det negative er egentlig bare det at mennesker har det vondt med seg selv. Det er det jeg skulle frem til. Nå har jeg boblet i en evighet, og jeg vet ikke om dere likte at jeg snakket alene, eller... Ja, altså, det her kommer jo ikke til å være like ofte som jeg pleier å ha besøk av veninner eller kompiser, men... Jeg bare akkurat nå så bare var jeg litt sånn, hvem skal jeg invitere, hva skal vi snakke om, så jeg bare valgte meg selv, tok meg selv. Og før vi avslutter så vil jeg bare si tusen, tusen hjertelig takk for alle fine tilbakemeldinger. Altså jeg er ute på byen, jeg er ute på fest hos mine egne venner fra Tønsberg, og folk skryter, og folk er så koselige, og sier gratulerer, og de hører på, det er så bra, takk! Altså det er som at jeg rebrandet meg selv, det var dette jeg trengte. For å få fame, nei da. For å kunne vise hvem jeg er. Så tusen takk til alle som sier det til meg personlig. Det betyr så mye. Og takk til alle som sender meg meldinger. Over til noe mer saklig. Hvis du hører dette i podcast-appen, husk å se den på YouTube. Og omvendt. Og gjerne, hvis du hører den på Spotify, kan du være så snill og vurdere podden. Det hjelper meg egentlig bare. Det er egentlig bare derfor. Det gir meg publicity and motivation. So thank you, and thank you for all my flyfilles der ute. You are awesome. Vi ses neste tirsdag. I love you. YOLO, stay fresh, stay cool. Peace out.